Det har ikke vært spesielt målrikt i Vard sine treningskamper så langt i år. I tre av fire kamper har de røde og blå gått målløse av banen. Så også på lørdag, da det ble 0-0 i oppgjøret mot Stål Jørpeland. Midtstopperbautan Klaus Nykyri var likevel positive etter kampen mot en av årets andre divisjonsmotstandere. 0-0 mot Stål Jørpeland er ikke så galt. Vi mangler Roy og vi har mistet en del spillere. Men så synes jeg jo at vi holder oss. Dere har mistet goalgetteren deres fra i fjor, Erling Flortve Myklebust, til Åsane. Kaptein Roy Miljeteig er ute med skade, som du nevnte. Og så har du denne bosniske forsvarskjempen Bogdanovic, som forlot dere til fordel for Stål i vinter. Klarer dere å stable på beina et like godt lag neste år, når så sentrale brikker er vekke? Jeg vet ikke helt. Jeg synes jo Andreas ser jo frisk ut, og Vatland kommer jo tilbake nå. Så jeg mener jo at de skal jo klare å på en måte ta plassen som Erling hadde. Og Andy er jo goalgetter, så bare gjerne en sjans så ser vi det i sesongen. Fikk du på en måte en sånn mental nedtur når du ikke fikk kontrakt med FK Haugesund, eller har du ristet det av deg for lenge siden? Det var ikke noen mental nedtur, men nå vet jeg i hvert fall hvor liste ligger, og så får jeg bare trene hardt i preseason. Og når sesongen starter, så ser vi hvor det ender opp, eller hva som skjer. Hva er et realistisk mål for dette verdelaget i forhold til tabellplassering i år, tror du? Jeg vet ikke. Jeg topp 5. Får håpe. Nikolai, dette var din andre A-kamp for Verd. Hvordan synes du det gikk selv i dag? Ja, det var ikke det beste kampet i dag. Jeg finner nesten sånn innbytterpuls. Det var litt dårlig touch. Liksom. Pappen på tribunen her pleier å være kritisk, eller? Det varierer på seg. Hva synes du om innsatsen til sønnen Trygve? Innsatsen er bra. Så han hadde noen bra passninger, så jeg synes han klarte seg ok. Han gjorde det. Er det spesielt og litt gøy å se sønnen i A-lagstrakten? Ja, det er absolutt. Det er veldig kjekt å følge med på. Og det er mange juniorer som får sjansen her av Kolla, så det er positivt. Pappen din, han var jo en skikkelig sånn terrier og en sliter på midten der. Er det litt sånn du også, eller? Ja, jeg er ikke like mye takler som han, men må kanskje forbedre meg der. Får du noen A-kamper i andre divisjon i år, tror du? Det håper jeg på det, men jeg vet ikke. Det er ofte jeg trener og ja. Hva tror du, pappa? Jo, det er gode muligheter for det. Det er jo opp til han selv det, å trene, men muligheten er det i hvert fall. Og gjør han det bra, så tar du selvsagt alle æren. Nei, den skal han få selv, og de trener godt, så det blir spennende å følge med på. Da endte det 0-0 mot divisjonskollega Stål Jørpeland. Kolla, hva fornøyd er du med det? Nei, vi har vel mange steg å ta, men det er helt grei kamp. Dere stiller med et ungt lag i dag. Hvor mange etablerte spillere har dere mistet i løpet av vinteren? Nei, vi har utviklet vel 6 spillere som har gått, halvparten er vel gått på et høyere nivå og velser det, så det er veldig bra. Så tar det lang tid å erstatte dem. Håper at noen av de unge nå tar nok steg i løpet av sesongen, at vi kan erstatte noen med dem, og så jobber med å få noen forsterkninger inn. Ja, hva er det dere trenger først og fremst? Ja, nå har vi fått inn en keeper, så ønsker vi jo 2-3 utespillere inntil, så får vi se hva vi får til. Dere har mistet han som skåret mesteparten av målet dere har solgt på seg. Dere skaper en del her i dag, men kan det bli et problem for dere å omsette sjansen i mål? Bare nå så gjør du det. Men gjerne med å få noen til å steppe det opp et par hakk, så er vi avhengig av at alle er de beste er på beina samtidig, tror jeg, for at vi skal få det til. På søndag, dagen etter stålkampen, ble det klart at Vard-fansen kan glede seg over en forsterkning på topp. Spissen José Segura Bonilla er nemlig klar for klubben. 22-åringen kommer fra Degerfors i Sverige.